Hei, jeg skal snakke om hammeren. Her er en standard snekkerhammer. De kommer i forskjellige vektklasser, og her er en 16 ounce. Her er hammerhodet, det bruker du å slå ned spiker med. Her er kloa på hammeren, det bruker du å trekke ut spiker med. Det er viktig å holde langt ut på hammeren for å få best mulig moment. Vekta på hammeren har mye å si for slitasjen på underleddet over lang tid.